Da skal det handle om den nye imperialismen, som vil si europeisk kolonialisme på 1800-tallet og begynnelsen av 1900-tallet. For å trekke det lengre tilbake og så se europeisk kolonialisme under ett, så startet det altså på 1500-tallet, mer som slutten av 1400-tallet, men i hvert fall på 1500-tallet, som vi ser på bildet, så var Spania og Portugal først ut, og de hadde de største imperiene her. Spania for det meste i Amerika, og bittelitt i Afrika, bittelitt i Asia, Portugal, Brasil og mer i Afrika, og også India. Så 1600-tallet så kom også England, Frankrike og Nederland med, og på dette tidspunktet så hadde alle disse maktene kolonier i Karibien, alle hadde kolonier i Vest-Afrika, der de kunne kjøpe slaver som ble brukt på de karibiske koloniene, og så hadde de fleste gjerne kolonier i Asia, gjerne India, for å kjøpe varer der også. 1754, bare påpeke at da det var begynnelsen på syvårskrigen, Storbritannia og Frankrike er rivaler, og Frankrike tapte denne krigen og mistet sine kolonier i Amerika, og britene begynte å dominere mer i India. Så plutselig endret kart seg veldig. I denne perioden 1810-25 så mistet Spania og Portugal sine amerikanske kolonier. De løsrev seg og ble uavhengige nasjoner. Det var etter Napoleonskrigene, det var egentlig på grunn av Napoleonskrigene, fordi Spania særlig sleit litt da. I tillegg så har Amerika, altså USA, blitt et land siden sist, og britene har begynt å kolonisere Sør-Afrika, Australia, New Zealand, de dominerer i Kanada og i India og Malaysia. Og så dette her, dette er den nye imperialismen, særlig mellom 1880 og 1914, selv om det kanskje går, trekkes litt lenger tilbake enn 1880 også, så begynte denne prosessen å gå veldig fort, og du har en håndfull europeiske stormakter, pluss USA, som har plutselig tatt over mesteparten av verden, og omtrent alle land i verden utenom, i hvert fall land i Latinamerika, er kolonier i denne perioden. Så for å ta denne imperialismen på 1800-tallet litt nøyere, 1830, Frankrike tok over Algerie, som er lengst vest i bildet her, var under det osmanske riket. 1839-42 så foregikk opiumkrigen, som var Storbritannia mot Kina, og det førte til at Kina måtte åpne seg. Kina ble ikke en sånn koloni, sånn som mange andre land, men sånn halvveis sånn semikoloni kanskje, der de måtte omtrent gjøre som europeiske kolonimakter ba dem om å gjøre, og europeiske kolonimakter fikk spesielle privilegier. Britene for eksempel fikk Hong Kong etter denne krigen. 1858 var da britene fullstendig tok over India etter å ha gradvis erobret mer og mer, særlig fra 1700-tallet. Og 1862-93, en lengre periode der, Frankrike gradvis tok over Indokina, som vil si landene som i dag heter Vietnam, Laos og Kambodsja. 1879, Belgias kong Leopold den andre tok over Kongo og gjorde Kongo til sin personlige koloni, faktisk, spredt som det høres ut. Senere så ble det en ren belgisk styrt koloni. 1882, britene okkuperte Egypt for å kontrollere Suezkanalen, som er denne menneskeskapte kanalen, som kanaler er vel alltid det, som knytter Middelhavet til Rødehavet og derifra til det indiske hav, sånn at man kan sende skip gjennom der i stedet for å seile eller drive med skipene sine rundt hele Afrika for å komme til Asia. Veldig verdifullt, og den ble bygd kort tid før 1882. Briten altså tok over Egypt for å ha kontroll over denne Suezkanalen. 1884-85, spesielt her, de siste månedene av 84 og begynnelsen av 85, så var Berlin-konferansen der representanter fra alle Europas land møtte opp i Berlin i det nye tyske keiserriket. Møtet ble selvfølgelig ledet av kansleren Bismarck, der man skulle komme frem til noen retningslinjer om hvordan de skulle kolonisere Afrika, som man ser på.
Maleriet kanskje lengst bak i det rommet. Det er ikke riktig å si at de satt opp grensene sånn, og ble enige om nøyaktig hvordan Afrika skulle se ut da, men de ble enige om noen spilleregler seg imellom, sånn at de kunne kontrollere, prøve å kolonisere Afrika uten å komme i unødvendig konflikt med hverandre. Og her ser vi jo tydelig hvordan, hva det førte til. Et bilde av Afrika, Afrikas kolonier i 1870, de gule områdene helt øverst er osmansk, og Afrika i 1912, der helt omtrent alt sammen har blitt kolonisert. Og 1895, Cecil Rhodes, en av de mest berømte kolonibyggerne fra Storbritannia, grunnla landet som ble oppkalt etter ham selv, Rhodesia, dagens Zambia og Zimbabwe, og i tillegg ser vi Malawi, et mindre land. Så, også noen unntak til kolonialismen som interessant å trekke frem, det kristne keiserriket Etiopia, veldig gammelt kristent rike i Øst-Afrika, slo Italia. Italia prøvde å gjøre Etiopia, det heter Abyssinia kanskje på det tidspunktet som du ser på kartet, prøvde å slå Etiopia, men de klarte ikke det, fordi keiserriket Etiopia var mye sterkere og bedre styrt enn andre områder i Afrika, så det var en fiasko for italienerne. Liberia, et mindre land helt vest i Afrika, ble til i 1847, og da var det ideen at det skulle være et fritt land for tidligere slaver fra USA, og det er derfor det ikke ble noen koloni, fordi ironisk nok så var det jo da på en måte en koloni, ikke styrt av en annen stormakt, men av disse tidligere slavene fra USA, sånn at de skulle ha dette landet, og flagget som de fortsatt har i dag ligner jo veldig på det amerikanske flagget, ikke sant? Japan ble ingen koloni, men moderniserte seg selv og ble faktisk en kolonimakt selv, kriget mot Kina og slo Kina der, fikk noen områder fra Kina. De slo til og med Russland, og det var et stort sjokk for Russland selvfølgelig på det tidspunktet. Og Japan var da, ble raskt industrialisert og slo seg opp som en kolonimakt selv altså, og erobra Korea, deres største koloni, ca. 1910. Andre land, Thailand, Mongolia og Iran, ble aldri kolonisert. Britene, tidvis en nå begrenset myndighet over Afghanistan, de slo dem aldri 100% i krig, men jeg vil ikke si at Afghanistan var helt, sto helt fritt for kolonialisme her i denne perioden. Så bare for å slenge opp de individuelle kolonirikene, og huske, vi kaller det kanskje imperialisme fordi på engelsk så betyr rike, altså imperie, så dette er colonial empires, the British Empire på sitt aller største i 1919 etter Første verdenskrig, for da kunne de erobre noen av de tyske koloniene også. Det franske koloniriket i 1919 på sitt største, det nest største koloniriket etter Storbritannias. Det tyske koloniriket, som ikke varte så veldig lenge, fordi de tapte i Første verdenskrig, og da mistet de alle koloniene sine, ikke sant? Alle sammen her, inkluderte USA, var en kolonimakt. Først og fremst, som vi ser på kartet, er Filippinene, men teknisk sett, de tok jo erobret også Hawaii samme tid. Filippinene hadde vært spansk før, men de slo Spania i en krig, og så tok noen av deres kolonier. Nederland var selvfølgelig kolonimakt. Største kolonien deres var Indonesia. Belgia, med Belgisk Kongo. Portugal, Spania, fortsatt noen kolonier. Portugal hadde de største i, hadde noen historier i Afrika. Italia var en ny en, og ikke minst, som nevnt, Japan. Så perspektivet helt til slutt på imperialismen. Disse kolonimaktene hadde en overlegen våpen- og militærteknologi som muliggjorde erobringer. Det var også en idealisme knyttet til vestlig sivilisasjon særlig, og et såkalt siviliserende oppdrag, som også blitt kalt White Man's Burden, oppkalt etter et dikt som ble laget under da imperialismen var på sitt på et sånt høydepunkt. Og altså, som vi ser av denne ganske rasistiske tegningen, Storbritannia, her med deres nasjonale person John Bull, som bærer disse andre folkeslagene med seg opp mot sivilisasjon, ikke sant?
I tillegg så det økonomiske aspektet her. De ville selvfølgelig utnytte koloniene for å skaffe råvarer til sine egne industrier og tjene på å selge industriprodukter tilbake. Her har jeg tatt et par bilder av en afrikansk gruve for å skaffe råvarer og en afrikansk høvding som tydeligvis har kjøpt seg vestlige klær, ikke sant? Laget i vestlige tekstilfabrikker. Ikke minst konkurranse mellom stormaktene om å ha kolonier, tatt med dronning Victoria, som var dronning i Storbritannia gjennom mesteparten av denne perioden, og hun gjorde seg selv til keiserinne av India, og i 1876 så bare liksom viser frem dette at det var liksom veldig gjevt da, å ha mange kolonier og ha disse rikene. Og i tillegg et trekk ved den moderne tiden, vil jeg si, og den sterke industrialiserte nasjonalstaten. Jeg bruker moderniseringen i Japan som et eksempel, fordi Japan moderniserte seg selv på rekordtid i denne perioden, og ble en nasjonalstat. Man har nasjonalisme, man blir veldig opptatt av å være en sterk nasjon, og så i dette bildet så skulle man selvfølgelig også ha kolonier og drive litt erobringer og hevde seg da. Det var det. Tusen takk.